Det går kjempefint i lærerkunnet Fina, gjør ikke det? Jo, vi har jo litt press på oss. Ja, det kjempepress hele tiden. Dårlig tid da. Men broren til Egor med og bryter inn på russisk uten at jeg skjønner det. Jeg synes det ganske frekt når jeg skjønner at de to snakker om meg på russisk og peker og ler og sånn. Og på norsk skal være røyneskolen. Det synes jeg dårlig gjort. Hva sa du sen når du liksom lo og pekte og imiterte meg? Men det fordi at Ivan sa at se, nå skal hun danse den perfekte heel turn, ikke sant? Og så var den ikke og perfekt. Og perfekte heel turn, det vil si at du danser trinn, så samler du føtter, og så går du ned. Det gjorde jeg ikke engang. Og du dansa. Ra, ra, ra. Skjønner du? Og så jeg bare... Det var litt morsomt da. Vi må innrømme, det var litt morsomt.